Ja. Ja, det er litt lurke. Ja, men hei! Er dere her, ja? Ja, i dag så skal jeg gjøre noe med denne her å gjøre. Og denne her å gjøre. Så jeg tror vi bare sier snurrfilm, så får dere sett hva som skjer i denne episoden. Så, snurrfilm. Hey, though.